Det er altså nøstvettfunn i gamle Strandsbakken, så der har vi de første hvitstenboerne fra 8000 før Kristi, eller Kristi fødsel, eller noe sånt. Men så blir det jo nok så sparsomt fremover. Men vi har et flott bronsealderfunn fra Ramme med denne dolken, som de sier enten er støpt i Danmark eller nede på kontinentet. Den står fremme på Ålsak-samlingen og er vel en av de kjære gjenstandene der. Da tror jeg vi kan hoppe til de første vestbyboerne vi kjenner navn på. Og da er vi midt på 1000-tallet, og det er Vise Nevstein og hans kone Ingrid, som bodde på gården Hvitsten, som har gitt navn til det vi kaller Hvitsten i dag, som egentlig heter Hvitstenstranda, for å adskille fra gården oppe i bygda. Og Hvitsten, altså gården, var jo et kongssete, eller høvdingssete fra gammelt av. Og der bodde jo lendemannen i flere generasjoner. Lendemannen var jo kongens fremste representant, som ivaretok kongens interesser. Vise Nevstein, tilnavnet Vise, forteller vel litt om hans kvaliteter, går jeg ut fra. Han var gift med Ingrid, og Ingrid var søster av Harald Hårråde, og dermed også halvsøster av selveste Hellig Olav. Så det er storfolk vi møter der, altså. De har en sønn som vi ikke vet stort om. Han het Sigurd Nevsteinsson. Og Sigurd Nevsteinsson fikk en sønn som også het Sigurd, Sigurd Sigurdsson, lendemann, og han er nokså bredt omtalt i Snorre. Han var fulgt Magnus Berføtt på felttoget til Irland, hvor Magnus Berføtt døde i 1103, og Sigurd var senere lendemann for Sigurd Jorsalfar. Jeg tror han ledet en del av Sigurd Jorsalfars flåte, så altså en av de store middelalderpersonlighetene. Hvitsten, historisk sett et av ladestedene langs Oslofjorden, hvor skipslast ble omlastet til hest og kjerre som forsynte byen Kristiania med nødvendige varer i mange år. Her var det handelshus og hotell, og rederfamilien Fred Olsen har sine røtter her, og har fortsatt sommertilhold i Hvitsten, noe innbyggerne har hatt svært positive opplevelser med i nesten 150 år. Her skal vi konsentrere oss om alle kunstnerne og berømte bohemer som har holdt til her for en del år siden, særlig om sommerne. Hans Jæger har skrevet boka Syk kjærlighet, hvor deler av handlingen utspiller seg i Hvitsten, og hvor personene er svært lett å kjenne igjen som Christian Krog og Oda Lasson, for eksempel. Edvard Munch eide et hus her i Hvitsten over 30 år. Det er flere. Vi nevner Oskar Wergeland, bror til Henrik, Theodor Kittelsen og Sigrid Undset med flere. Bli med på reisen i kunstnerløypa i Hvitsten. Første sommeroppholdet Sigrid Undset hadde, det var på en eiendom som heter Pynten. Egentlig et gammelt skipperhus som en hattemaker eide. Det var et standsmessig hus, og det kostet nok litt å leie, og det hadde de råd til. Så døde Sigrids far, og de fikk dårlig råd. Og når de da et par år etterpå skulle leie seg inn i Hvitsten, så måtte de finne noe billigere. Og da havna de hos en fraktemann som var nabohuset til Kittelsen. Og Kittelsen bodde altså der nede. Sigrid Undset fløy ut og inn hos Kittelsen fordi hun tegnet og hadde lyst til å bli malerinne selv. Ja, hun vil bli malerinne, sa Kittelsen, lille jentungen, stakkars barn. Kunstnerkarrieren er ingenting å trakte etter. Og om det festet seg i Sigrid Undset og brakte henne på andre baner, det vet vi vel ikke. Men hun beundret Kittelsen. Jeg tror hun var litt forelsket i Kittelsen som jentunge. Det var en flott mann å se på Kittelsen, så det er ikke så rart det heller. Fru Kittelsen forteller en litt artig historie.
Datteren, Tiril Lill Tove, hadde en dukke som var forferdelig slitt. Så moren sa, den må du kvitte deg med, du kan ikke ha den lenger. Den ble høytidelig begravet på gårdsplassen, der hvor de to bilene står parkert nå. Og fru Kittelsen sto bak gardinene og overhørte Sigrid Undsets gravtale, og var høylig imponert over hva den unge piken, hun var den gang 13-14 år, hva hun presterte. Så vi kan si at der manifesterer hun kanskje for første gang det talentet som senere skulle føre til en Nobelpris i litteratur. Sigrid Undset hadde, ja, hun var jo i Vitsten flere ganger, også i voksen alder, da hun satt og skrev på Olav Audunsen. Der rodde Tronds far, eller? Det var rift blant guttene i Vitsten å få ro Sigrid Undset til Emmerstad, for hun betalte så godt. Så det er mange Hvitstedsgutter har rodd Sigrid Undset. Og din far. Blant annet. Ja, ja, riktig. Så han har vært bidragsgutter til en Nobelpris i litteratur. Det var noe voldsomt, men... Jeg tror vi får ta med det. Den sommeren har Sigrid Undset varmt og godt og morsomt beskrevet i en liten novelle som heter Florida Water. Og det har jo med Hansen å gjøre. Det vil si hun skriver at han heter Olsen, men hun husker feil. Florida Water skrev hun i Amerika under krigen, altså 50 år etterpå. Så da får vi unnskylde at hun forvekslet Hansen og Olsen. Men i alle fall Florida Water, Hansen kom hjem fra avmønstring, med penger selvfølgelig, og hadde kjøpt gaver til kone og barn, og også til sommerbarna som bodde der. Han var ikke egentlig beruset, sier Sigrid Undset. Han var snarere det svenskene kaller overforfrisket. Da fikk Sigrid Undset en flaske med Florida Water. Det var et etterbarberingsvann som ble lavet i Amerika, men blant jentene i Hvitsten så var det rent som parfyme. Så sjøguttene kjøpte Florida Water med hjem. Og Sigrid Undset fikk denne lille flasken, og hadde den i forklelommen sin, og så gikk det ikke bedre enn at korken falt av, eller hva det var. Så hun luktet jo Florida Water hele jenta, og kunne jo nesten ikke vise seg innomhus. Men det er en morsom skildring av... hvor hun også forteller om en sopptur. Altså, han het Olsen, og husker jeg ikke fornavnet, og var jo biolog, og var Norges store kapasitet på sopper, og det gjorde jo at Olsen skiftet navn og kalte seg Sopp, professor Sopp. Hun var på sopputflukt med han, og det var oppover mot Solbergelva. Der kom hun bort fra de andre, og var fortvilt, den lille jenta, da, hvordan skulle hun finne hjem, men hun gikk nå etter sola og klarte å komme hjem, og der hun innom på Vestre Lysdal og treffer en eiendommelig dame som nok er litt forvirret. Hun har mistet sønnen sin, eller tror hun har mistet sønnen sin på sjøen, tror jeg. Det er noe svårt og farverikt over det Sigrid Undset beskriver der. Sigrid Undset, det er noe jeg synes er ganske morsomt. Hun var jo ualminnelig godt skolert i historie og i kulturhistorie generelt. Og hun var veldig opptatt av biologi. Så dette å lete etter sopp, det var ikke noe tilfeldig beskjeftigelse for henne. Denne interessen for flora røper hun også i Olav Audunsen. Hun forteller et sted at Olav hadde jo da, han var jo født i Hvitsten på Fedrene gården, men skjebnen gjorde jo at han vokste jo opp på Mjøstraktene, og så kom han som voksen tilbake til Hvitsten. Og da inhalerte han linneduft. En veldig fin observasjon av Sigrid Undset, synes jeg. Linn finnes jo i vill forekomst langs Oslofjorden her nede, men det finnes jo ikke rundt Mjøsa. Men der lar hun altså den linneduften fortelle
Olav Audunsen at han nå er på sine hjemtrakter omsider. Her står vi ved nedre ramme, eller munkeramme som det kalles i Vestby, fordi Edvard Munch bodde her og eide stedet fra han kjøpte det i 1910 og helt til han døde i 44. Dette er opprinnelig en sånn strandsitterplass, som rammebråten og som øvre ramme for øvrig, hvor det bodde fiskere og sjøfolk. Det hører opprinnelig til Ørebekk oppe i bygda. Skipsreder Pettersen bygde huset. Og det er jo, som vi ser, en litt aparte sveitserstil. Som jo var på moten den gangen. Og nå står vi på en av Munchs arbeidsplasser. Her har han stått og malt fjorden utover, og det kjenner vi i mange utgaver, dette motivet her. Ja, hvorledes kom han på tanken på å kjøpe nedre ramme? Det fortelles at han reiste jo jevnlig med fjordbåt, for han skulle jo til Åsgårdstrand jevnlig, og fikk øye på ramme fra båten og tenkte det var et nydelig sted. Og etter å ha kjøpt det, så skriver han også til sin søster: «Jeg tror det må være det vakreste sted langs hele kysten.» Og her kom altså Aula-bildene, og det sies, dette er ikke jeg helt sikker på, altså formatene som henger i aulaen i dag, om det var de som hang her, eller om det var noe reduserte størrelser som hang her, som han skal ha malt for å utstille i Tyskland. Det ble i hvert fall reist vegger her i bakgrunnen hvor aulabildene hang. Og det resten av dette bakgrunnhuset, det sto til ja, henimot siste krig. Da hadde det rast sammen. Hva driver denne rare Munch med der nede, var det noen oppe i bygda som sa. De var jo sjelden eller aldri her nede. Ja, det var en som sa, nå driver han og maler et svært speilegg. Og det var jo selvfølgelig solen. Munch hadde jo også en, får vi tro, tårevåt, eller i hvert fall veldig depressivt preget flukt inn fjorden her, da han fikk beskjed om at hans elskede Tulla Larsen lå på det siste på hotell i Drøbak. Det var vist avslutningen på en stor fyllefest, hvor han hadde brukt narkotika også. Men Munch trodde jo at han skulle se henne for siste gang, og reiste i hui og hast med en liten seilbåt inn til Drøbak til Tulla. Og dette vi nå ser ut på, det er Rammebukta, og her er jo dette er altså lokaliteten for et par meget berømte Munch-bilder. Badende mann, en mann som står litt skrevbent, og det ser ut som det er litt kaldt i vannet. Den henger i Nasjonalgalleriet. Bølgebildene også er fra Rammebukta. Bølge mot land, bølgebilder. Det er bølger del som slår mot rammelabben, som den heter, den halvøya som stikker ut med lyskasteren på toppen. Nå står vi nok omtrent der hvor Munch må ha stått da han malte Alma Mater, og hvor vi ser hele Rammestranda bortover med Hurum i bakgrunnen. Så det er jo et verdensberømt motiv vi har der. Med Karen Borgen som Alma Mater, altså husholdersken til Munch. Et av de mest berømte og ofte gjengitte fotografiene av Christian Krohg, som står og maler, er tatt på stranda her. Christian Krohg var jo gift med Oda, som var født Lasson, og fra landstedet her oppe. Kanskje nevne at disse Lasson-jentene var for sin tid meget frivole.
Og de badet nakne her nede, og det var ikke alle naboene som syntes tok seg ut. Da kjøpte regjeringsadvokaten Lisbeth Stuen for å få egen strandlinje, så jentene kunne bade her nede i det antrekket de selv valgte. Nå er vi på Rammebråten, som jo kom til å spille en også stor rolle faktisk i vår kulturhistorie. Regjeringsadvokat Lasson kjøpte dette på 1870-tallet, og han hadde jo 2 sønner og 8 døtre, og enda flere svigersønner. Døtrene, Oda er den mest kjente, først gift en gang, og det gikk ikke så bra. Annen gang gift med Christian Krog. Den tredje, Alexandra, gift med Fritz Taulov. Sophie, tror jeg hadde 3 ekteskap, gift med Holger Drachmann, den danske poeten og maleren. Oda var jo selv malerinne, og hun, et av hennes mest kjente bilder er jo der hvor hun, det som heter Japansk lykt, som er malt inne fra rommet der og ned mot sjøen, og hvor det sitter en ung pike i døråpningen, det er lillesøsterbokken, og så ser vi et stort bjerketre, Pers bjerk. Det var sønnen Per, han med crescendo for piano, som hadde plantet den i sin tid. Så her møttes jo familien og familiens venner. Det var et veldig musikkliv knyttet til regjeringsadvokaten selv var musiker, og hans far, som var, tror jeg, høyesterettsjustitiarius, han deltok i operaforestillinger og spilte cello. Fritz Taulov var en meget habil cellist. Bokken Lasson var jo en habil sangerinne og spilte jo lutt. Så her har det foregått i vakre sommerkvelder. Hans Jæger elsket jo Oda og skriver i Syk kjærlighet om sine besøk her på Rammebråten. Han har jo skiftet navn. Det er jo en slags sånn diskresjon i den Hans Jæger. Altså, Oda heter Vera, og Christian Krog heter Valdemar, og Elisabeth Stuen heter Caroline Stuen. Husker ikke hva han kaller dette. Jeg synes vi skal gå og se det vinduet som Hans Jæger krøp inn gjennom til elskovstunder med Oda. Og dette huset kalles i Lasson-familien Jomfruburet. Selv om jomfrudommene kunne det være nok så sparsomt med her. Vinduet som vi ser lengst bort, det er inn til Odas rom. Og Hans Jæger beskriver meget detaljert de nattlige besøkene hvor han der krøp inn til Oda. Og bildet som Oda har malt, Japansk lykt, det er malt ut gjennom den åpne døren der. Christian Krog har også lavet en pen blyanttegning av Jomfruburet, som er gjengitt i en av lokalbøkene våre. Hans Jæger forteller at når livet gikk Vera, altså Oda, imot, så gikk hun og la seg i det som ble hetende Veras hylekløft, og skrek ut all sin elendighet, og det er den vi ser foran oss nå. Oda Krogs hylekløft. Beskrevet nok så detaljert av Hans Jæger. Jeg nevnte at Lasson-familien var musikalske i flere ledd, og Bokken levde jo av sin musikalitet som sangerinne, grunnlegger av Chat Noir i Oslo. Hun forteller i sine erindringer at pappa kom en dag hjem til Rammebråten med en gitar, og sånt instrument hadde vi ikke fra før, og lovet at den av barna som først klarte å spille på gitaren, skulle få den til odel og eie, og det var Bokken. Hun tok med seg gitaren og satte seg ved denne lille bekken og lærte seg gitarspillet. Senere så var det jo ikke gitaren, men lutten.
flauten som ble hennes instrument, men hennes første lek med strenger skjedde altså ved denne bekken her. Det er Kittelsenhuset, eller Kielhuset, kalles det også ofte etter en senere eier. Der flyttet Kittelsen inn i 1891, og bodde der vel til 97, eller han likte seg ikke så veldig godt i Hvitsten, men saken med Kittelsen var vel at han likte seg ikke egentlig noen steder. Men i Hvitsten var det mange klamme skippersjeler, fortalte han, eller skrev han, så han bestemte seg for å flytte. Og flyttet opp i Sigdal, og det huset der er satt opp av en Hvitsten-snekker som han tok med seg. Kittelsen sier et sted at Svartedauge-illustrasjonene er med et par unntak alle lavet i Hvitsten, og jeg tror han også forteller at det er Hvitsten-motiver han har med. Og det som særlig har sprunget i våre øyne, Trond, det er jo Fattigmann som ligger død i veikanten like ovenfor den nåværende parkeringsplassen. Ja. Også et bilde som vi lurer på, der hvor Pesta kommer og går over Kloppa, som vi tror kan være nedenfor kirken i dag, og hvor vi ser Dølestua i bakgrunnen, muligens. Ja. Og det også er Kittelsen, ja. Kittelsen hadde en hjelp i huset som het Janna Gløtta, som ellers var kjent i hele Vestby som den store flattbrødbakerske. Ja. Hun vasket og stelte i Kittelsen hjemme, og jeg tror det er Tiri Lille Tove, som, altså datteren til Kittelsen, som forteller at hun sto i bryggerhuset, og det dampet av henne, og det dampet av vaskekaren. Og så holder hun opp et bitte lite barneplagg til en av barna til Kittelsen. Og så sier hun, alt som er lite er vakkert i, sånn er som lite mat. Janna var stor og tykk. Lite mat likte hun ikke. Til tross for påstått vantrivsel, så hadde Kittelsen produktive og fine år i Hvitsten. Det berømte nøkkebildet i Nasjonalgalleriet, det er malt her, og det er malt i Haurtjern, selv om enkelte kunsthistorikere påstår at det er laget på Jomfruland, så er det galt. Sigrid Undset forteller at nøkkebildet sto på staffeliet i atelieret til Kittelsen, og Christian Krog og Oda Krog var oppe og roste Kittelsen for bildet. Så vi har flere dokumentasjoner. Det er signert først i 1904, men det var jo ikke helt uvanlig at malerne arbeidet over lengre tid med bilder og ventet med signatur. Så det var nøkkebildet, så det var ganske produktive, fine år han hadde. Denne dokumentasjonen av nøkken til Haurtjern har vi også fra en annen kilde. Han var på kaffetur med sin kone og ekteparet Johannesen, altså Fanny Bakken og hans kone. Og da de kom frem til Haurtjern, fortalte Finn, som var sønnen av faren i bakken, tok Kittelsen ham rundt skulderen og pekte ut i kjernen og sa, «Se der, Finn, der er nøkken!» Og der lå det noe fløt som lille Finn mente var et stykke flåttår, men for Kittelsen ble det altså nøkken. Her bodde skipsreder Lars Rød, så lenge han var skipsreder, da. Det gikk dårlig med ham etter hvert. Hans datter ble en kjent malerinne, Borghild Rød Lærum, innkjøpt i Nasjonalgalleriet først i senere årene, og da med noe kubistisk preget formspråk som er veldig karakteristisk akkurat for henne. Lars Rød var gift med Olsedatter,
Så da Bolette Olsen bygget Hvitsten kapell, så engasjerte hun datterdatteren Borghild Rød til å male altertavlen. Og det er Jesus i Getsemane som står der den dag i dag. Det er to portretter av Petter Olsen, som jo var død da Bolette reiste kapellet. Han er malt av datterdatteren Borghild. Og Bolette er malt av Wergeland. Og de henger i kirken den dag i dag. Ja, omkring forrige århundreskiftet så hadde vi jo de fire store, Ibsen og Bjørnson og Kielland og Lie, men den som ble lest, det var Constantius Flod, som bodde i Flodgården. Og dette var uthuset hans, og det huset han bodde i, det brant ned, så det er en senere gjenoppbygging vi har der. Flod var av rik slekt i Grenland. Han var selv sjømann og seilte styrmann, men det var som forfatter han ble kjent. Og det er veldig mye romanstoff fra Napoleonskrigene. Ritter, kaperkapteinen, og så videre. Den er skrevet i en så anglofob stil, disse bøkene. Det er klart, fiendskapet til England var nok så levende under Napoleonskrigene på grunn av blokade og Terjeviken og alt dette her. Men det gjør at de der flodbøkene som var nesten bortglemt, de ble publisert på nytt under krigen med sterk støtte av nazistiske myndigheter, nettopp på grunn av det engelskfientlige innholdet. Da Oscar Wergeland kom hjem fra utlandet, han var jo utdannet blant annet i München og i København, og fikk stilling som overlærer ved den kongelige kunst- og tegneskole i Kristiania. Da slo han seg ned her i Hvitsten. Det kom mange kunstnere til bygdene på denne siden av Oslofjorden, og jeg tror noe av forklaringen er at her var det veldig gode kommunikasjoner. Det var fast skipsrute til Kristiania, og det var tog som faktisk var innenfor gangdistanse. Så Oscar Wergeland var vel faktisk en av våre første pendlere, da. Det folk kjenner ham for er jo selvfølgelig først og fremst maleriet av Eidsvollsforsamlingen som henger i Stortinget over presidentplassen. Det ligger et enormt arbeid bak det. Det er jo ikke alle representantene som det fantes portretter av da han holdt på med dette her i 1890-årene. Men jeg vet et sted hvor han spurte, fantes det eller finnes det noe tegning eller portrett av bestefar på Eidsvoll, så sa familien nei. Men sønnesønnen er så liken at det kunne være samme mannen. Og da lavet altså Oscar Wergeland en skisse av denne sønnesønnen. I disse to fløybygningene utenfor Eidsvollsbygningen er en rekke portretter som er forstudier av Oscar Wergeland til det store Eidsvollsbildet. Eidsvollsbildet er en gave til Stortinget fra korpslege Ring i Drøbak, som var veldig opptatt av frihet og frihetsforkjemper. Som lege hadde han vært med i Garibaldis frihetskrig i Italia, og han hadde mange penger, ikke på grunn av sin legegjerning, men på grunn av farens, Lorens gjeld, Lorens Rings gnistrende gode forretninger. Han var også venn av Wergeland, og det er vel noe av forklaringen på at det var Wergeland som fikk det oppdraget.